Elasticitet, da. La oss starte med et eksempel for å motivere definisjonen av elasticitet. Belysningsprodusenten Glamox i Molde produserer lamper for bl.a. lagerbygninger og industrihaller. Og et år så kostet en bestemt industrilampe 1350 kroner, og da solgte de 3500 slike lamper. Året etter så skrudde de opp prisen til 1690, og da solgte de litt mindre lamper, 2300. La oss da svare på følgende spørsmål. Hva er den relative endringen i etterspørsel og relativ endring i pris? Og når vi har disse to, så skal vi regne ut forholdet mellom dem. Og til slutt så skal vi svare på hva denne ligningen her er et mål på, og tolke det her i en økonomisk sammenheng. Så la oss gjøre det. La oss starte med den relative endring i etterspørsel. Og finne det. A. Relativ endring i etterspørsel. Det er lik. Og da kan vi bruke noe vi har lært om i en tidligere video, nemlig dersom et tall endres fra A til B, altså fra A til B på den måten der, vi starter med A og ender opp i B, så er den prosentvise endringen gitt ved B minus A delt på A. Og det er altså den nye verdien minus den gamle, delt på den gamle. Og siden det er den gamle som står nede i nevneren, så er det altså A som skal stå der, i den gamle. Gammel og ny. Og vi skal bare ha relativ endring, i stedet for prosentvis endring, så da bare tar vi bort den og den. Og da har vi relativ endring i stedet for prosentvis. Så i vårt tilfelle så blir det x1 minus x0, delt på x0, for det er starten, så setter vi inn tall og får 2300 minus 3500 delt på 3500. Setter inn i kalkis og får tilnærmet lik 0,34 med minus. Og det er jo rimelig at det er minus, fordi at endringen er negativ, for vi selger jo, det blir mindre etterspørsel når vi har skrudd opp prisen. Så det er rimelig fornuftig at vi får et negativt tall. Så la oss finne ut det samme for relativ endring i pris. Relativ endring i pris. Det blir jo i akkurat samme stil, P1 minus P0 delt på P0. Så setter vi det inn som er 1690 minus 1350 delt på 1350. Setter vi det inn i kalkis og får 0,25 tilnærmet lik. To strek bak og to strek foran. Og da ser vi at den er positiv, sånn som vi forventer, fordi at prisen øker. Så den relative endringen er positiv, den øker. Så skal vi se på forholdet, og det var altså dette forholdet vi skulle se på. Og det er altså bare den delt på den. Og forholdet blir da relativ endring i etterspørsel delt på relativ endring i pris. Det er lik. Det blir jo da dette uttrykket. X1 minus X0 delt på X0. Delt på endring i pris, som i dette uttrykket. P1 minus P0 delt på P0. Så bruker vi ofte å den endringen her, å skrive det på formen delta X, der delta X er en standardnotasjon, den greske bokstaven delta, for å indikere en endring. Og dette uttrykket, altså gammel minus startverdi, er en endring i x-en, endring i etterspørsel. Og helt tilsvarende her, dette blir da delta P, endring i pris. Og med den notasjonen så kan vi skrive det her som delta x delt på x0 delt på
delta P delt på P nu. Og vi kan også skrive det her litt om på en litt mer hensiktsmessig måte. Hvis vi ganger den her med x0 og med p0, og da må vi gange også den der med x0 og med p0. Og grunnen til det er at da går den x0 mot x0, og den p0 går mot den p0. Slik at dette uttrykket kan skrives delta x på delta p gange, og her var det p0 som overlever. Og her er det x0 som overlever. Så det er altså en måte å skrive det her på, og så kan vi sette inn tall, og får altså endring i x, som er dette her. Endringen i x da var 2300 minus 3500, delt på endring i pris, det var 1690 kroner minus 1350 kroner. Og det skal vi gange med P0, som var 1350, delt på X0, som var 3500. Og det her er lik minus, når vi setter inn i kalkis, minus 1,36. Med andre ord, den størrelsen her, la oss kalle den her størrelsen for stjerne, den størrelsen her, ja, altså relativ endring i etterspørsel, et parallelt til endring i pris, det er et mål på hvor følsom etterspørselen er på prisendringen. Og for Glamox så betyr det at dersom vi øker prisen med for eksempel 1%, så vil etterspørselen minke med 1,36%. Så 1,36 er på en måte reduksjonsfaktoren. Og la oss skrive det her litt mer eksplisitt, for dette var viktig. Oppgave D. Altså, størrelsen stjerne, altså denne her, det er et mål på hvor følsom etterspørselen er et mål på hvor følsom etterspørselen er på prisendringer. På prisendring. Altså, for Glamox da, så betyr det her at dersom prisen øker med 1%, så betyr det at etterspørsel minke, for det er minus, med 1,36%. Og sånn kunne vi ha fortsatt. Hvis for eksempel prisen øker med 2%, så vil etterspørselen minke med 2 ganger 1,36%. Så som sagt, det her 1,36, det kan vi se på som en reduksjonsfaktor i den sammenheng. La oss gå tilbake igjen til disse uttrykkene her. Og dette her, disse uttrykkene her, det er faktisk definisjonen på gjennomsnittselastisiteten. Så la oss se litt på det. Så her er en definisjon, og her ser vi motivasjon for definisjon. At gjennomsnittselastisiteten, den relative sådanne, dersom etterspørselen x med hensyn på y endres med intervallet fra y til delta y, så ser vi at den gjennomsnittselastisiteten er gitt ved det uttrykket her, som er jo dette uttrykket, ser vi, eller det uttrykket der, som er samme tingen. Vi har bare ganga opp og ned, sånn som dette. Der delta x er endring i x, for eksempel etterspørsel, og delta y er endring i y, og det kan være pris, inntekt, og så videre. Så det er mange forskjellige elastisiteter vi har. Vi kan ha priselastisitet, inntektselastisitet, og så videre. Så bare en bitteliten digresjon. Denne er relativ, altså elastisitet, og dette er prosentvis elastisitet.
Men siden det i et forhold mellom to størrelser, så ser vi at vi ganger med 100 der og der, så ser vi at uttrykket det samme, for dette det samme og dette det samme. Så forholdet mellom relativ endring og forholdet mellom prosentvis endring, det nøyaktig det samme, fordi at 100% her kansellerer. Det var bare en liten digresjon. Det som kanskje litt viktigere i den sammenheng, det å generalisere denne her relative gjennomsnittselasticiteten, der vi ikke vil se på et relativt stor endring delta y, men vi vil se på den momentane elasticiteten i et punkt. Og da kan vi generalisere gjennomsnittselasticiteten for det tilfelle når etterspørselen x en deriverbar funksjon av y på denne måten. Og da ser vi at den endringen her, den relative endringen, når den blir veldig liten, så bruker vi å kalle delta x for dx, for da blir det en infinitesimal liten størrelse, altså veldig liten endring. Delta y kaller vi da bare dy, den tilhørende infinitesimale endringen. Slik at hvis vi ser på sammenligningen her, så ser vi delta x blir dx, delta y blir dy, og y er seg selv lik her, mens her er bare x en funksjon av y. Og dette her, den momentane elasticiteten, momentar, det betyr altså et punkt når endringen blir infinitesimal, det kalles, har en egen notasjon, ey, e for elasticitet, og der det her, dy dx, dx dy, den deriverte av etterspørselen med hensyn på y.